Hei, jeg heter Lisa Aisatol. Jeg er forfatter og illustratør. Jeg begynte å tegne hele livet. Jeg fikk veldig mye backing hjemmefra, alltid. Jeg kommer fra et hjem med mye bøker, mye sang og musikk. Det var veldig mye teater, det var veldig mange store kulturelle opplevelser i min barndom, som ga meg veldig mye. Og det tror jeg har gjort at jeg har havnet der jeg har havnet i mitt voksne liv. Barneskolen skjønte jeg at jeg kanskje var litt flinkere enn de andre til å tegne, og da begynner man å tegne enda mer. På ungdomsskolen slutta de fleste å tegne. Hvis man spør de fleste voksne om de kan tegne noe, så tegner de ofte sånn som de gjorde da de var 12-13 år, der de hadde slutta å tegne. Og da begynte jeg å tegne enda mer. Så begynte jeg på å tegne for en farge på videregående, og det var jo helt som å komme til himmelen. Å lære skyggelegging og lære perspektiv og alle sånne ting synes jeg var fantastisk. Så gikk jeg 3 år på kunstskole. Jeg gikk på Strykejernet kunstskole og på Einar Granen kunstskole. Det var både og, for jeg hadde ikke lyst til å bli kunstner, jeg hadde lyst til å bli illustratør. Så kunstskole var en blandet opplevelse. Det var gøy også, jeg lærte masse, og så var det mye som på en måte ikke var helt min gate, da. Jeg jobber på mange forskjellige måter. Jeg har en bokserie med Tor Åge Bringsvær om trollet Tambar. Der bruker jeg kritt. Ellers så jobber jeg mye på en måte som mange lurer på. Hva er for noe? Det er den siste boka mi som heter Fugl, lager jeg på den måten. Og illustrasjonene i Dagbladet lager jeg på den måten. Da spenner jeg opp lerret og jobber på dette upreparerte bomullslerretet. Og bruke pennesplitt og vannmaling, rett og slett, eller gouache-maling. Det er sånn tettpigmentert vannmaling. Og det blir en litt sånn spesiell effekt. Det er en helt egen teknikk som jeg har lært meg. Og så fotograferer jeg det, og så jobber jeg videre med det i Photoshop. Det er veldig gøy å gjøre noe helt eget. Det får et veldig annerledes uttrykk, da. Eller så jobber jeg også med bare vanlig vannmaling eller akvarell og blekk mye. Jeg bruker mye blekk. Jeg synes det er veldig gøy å jobbe med pennesplitt og blekk. Så jeg har mange forskjellige teknikker og liker å blande. Jeg er ikke så veldig flink til å kjøpe nye ting å jobbe med, så jeg har det maleskrinet jeg har oppe, jeg har vel hatt siden jeg var 8 år, tror jeg. Men jeg fyller på med maling, da. Jeg liker å ta det man har, og da begrenser det litt. Plutselig har jeg ikke grønt, og da må du bruke blått og rødt, og da kan det lage et annet uttrykk, fordi at jeg har glemt å kjøpe det. Og det synes jeg egentlig er litt morsomt. Jeg har altså 2 bøker som har blitt Brageprisnominerte. Svalene under isen, som er skrevet av Gaute Heivoll, og Dom Fritjof, som er skrevet av Anne Bakkevik. Veldig spennende bøker å illustrere begge to. Dom Fritjof, der blanda jeg masse teknikker og klippet og limte og gjorde masse. Det var veldig, veldig morsomt å lage den boka. Når det gjelder Svalene under isen, så var det en litt tøff periode i livet mitt, der svigermoren min gikk bort akkurat i den perioden jeg skulle lage den boka. Og det tror jeg var med å prege den boka, faktisk, og det uttrykket jeg hadde i den boka. Så akkurat den boka er veldig annerledes enn alt annet jeg har laget. Så det var et spennende prosjekt, og det var veldig hyggelig at det ble Brageprisnominert, da. Når jeg skriver bøker selv, så begynner jeg gjerne litt i en annen ende enn de fleste andre gjør. Jeg begynner med bildet, og så lager jeg en historie ut av bildet. Så alle bøkene som jeg har skrevet selv har begynt med en illustrasjon, eller et bilde, og så har jeg tenkt, hva er det som skjer her? Hvorfor ser den personen ut som den gjør? Og så lager jeg en tekst rundt det. Det jeg liker aller best å lage er jo ansikter. Jeg tror jeg kunne sitte og laget ansikter med forskjellige ansiktsuttrykk og kroppsholdninger hele dagen. Det er det morsomste jeg vet. Jeg føler meg veldig heldig som får lov til å leve av å illustrere og av å skrive. Jeg føler at det er noe magisk over det, egentlig. De tankene jeg har i hodet, det er tekstene jeg skriver ned. De bildene jeg har i hodet er bildene jeg lager, så jeg føler at barna som leser bøkene blir tankelesere. De leser tankene mine og ser bildene jeg har i hodet. Og når da bøker blir gitt ut i andre land, til og med en av bøkene mine har kommet ut i India, synes jeg det er sånn magisk, da, at indiske barn kan lese tankene mine og se bildene jeg har i hodet. Det synes jeg er ganske stort. Og jeg føler meg utrolig heldig, da. Veldig privilegert som får lov til å leve av å tegne. Først og fremst å tegne som jeg gjør, da.